Her har vi pleiepersonell og nevrologer, logopeder og nevropsykologer. Og vi er kjøkkenvert og sekretærer som alle jobber sammen for at du skal ha det bra. Plutselig får du hemiparalyse, dysartri, apraksi eller neglekt. Og når legen ber deg løfte begge bein, bør i alle fall ikke være sein. For vi kan gi deg trombolyse, på hva tid vil statistikken vise. Om vi får jobbe fort i lag, får du færre plager etter ene slag. Legen vil ha blodtrykk, EKG og CT-bilder av sykepleie, får du stelle medisiner. Vi vil observere og rehabilitere deg fra sykdom eller om du bærer noe av skade deg. Å ja, da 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 da. Har du MS, epilepsi eller Parkinson? Eller har du hodepine, bifrontalt, svimmelhet, synkope, en og annen parasesi? Kanskje vi kan hjelpe likevel? De sier vi skal tenke på hverandre, og kjem du til oss så tenker vi på deg. En spinalporsjon, det vil vi kanskje ta, EEGVR og slik. Kanskje trenger du en kur på sova, piper, pumper etter tur. Trykk alarm og ferdig infusjon, og samtidig ringer det en telefon. Jeg vil ha høydevekt og faktisk en urinstiks. Du kan gi ASA, ringe, rive og en Fyrix. Pasienten skal ta MR og få 3-dugs EKG, og du skal observere det og det og det og det. Å ja, da-da-da-da-da, da-da-da-da-da. Tenker jeg at vi som jobber her er veldig heldige, et velsmurt maskineri. Nå er det jul igjen. Vi håper Helse Førde har spart og mye spenn. Nytt sykehus det skal vi få, på vår ønskeliste skal det stå. Vi vil være samlet alle mann på en etasje, både leger, senge, post og poliklinisk. Og mest av alt så vil vi være nok bemannet, for det vei til pasient til å digge oss. Å ja, Her har vi pleiepersonell og nevrologer, logopeder og nevrosykologer. Ja. Og vi har kjøkkenvert og sekvar. Du må ikke stå i banken. Nei, men det var bare fordi han skulle ta deg før. Det er en litt lengre tur. Men vi må ha en som kommer nevrosykolog. Ja, men dere må gjøre sånn. Jeg vet ikke om jeg har litt stort litt denne. Liten år. Vi så ikke nok på han, tror jeg. Klar? Ja. Så nå ser dere inn i her, og så samme er innlevelsen, akkurat samme som dere nettopp gjorde. Bare at nå går jeg sånn. Glem deg selv, Amanda. Nå er du proff. Og her med film for dere. Siste gang, Vinny. Siste gang, Vinny. Klokka 21 år igjen, da.
Nei, en gang til. Fader, kan vi ta på mitt? Det var jo... Jeg trodde vi må ta hele. Ja, grei! Dere vet vi skal med sånne bloopers på her. Det blir veldig masse bloopers på meg, for å si det sånn.